55, slår jo på side 55 i kompendiet. Og da skal vi repetere litt på lineært ligningssystem. Øverst på side 5 ser vi bare et eksempel på et ligningssystem. Og det som er interessant i forhold til ligningssystem, det er gjør en rendyrket telling. Hvor mange ligninger har vi, og hvor mange ukjente har vi? Og her, dette er bare et eksempel, vi skal ikke løse den ligningen her, ligningssystemet her, vi skal bare gjøre en telling. Og her ser vi at vi har 1, 2, 3 ligninger. Og vi ser også at vi har x, y og z uavhengige, altså 3 uavhengige. Når kabalen går opp, det betyr at vi må ha en ligning per ukjent for at dette skal gå opp for å få en entydig løsning. Men dersom vi har like mange av hver, da og bare da, så har det en entydig løsning. Det betyr at vi finner eksakt en løsning for x, en løsning for y og en løsning for z, som gjør at alle tre ligningene er oppfylt samtidig. Så hvis du skriver det her på side 55, så kan vi skrive dette som ikke står i kompendiet. Nå skal vi se. X er lik 4, y er lik 1, z er lik 2,5. Og så setter vi en klamme sånn som dette. Da er alle tre ligningene oppfylt. Da er alle tre ligningene, altså de som står øverst der, oppfylt. Samtidig. Med andre ord, hver enkelt ligning er nødt til å være oppfylt samtidig for at det skal være en løsning av ligningssettet. Altså det er ikke nok at bare en ligning er oppfylt, og de andre ikke er det. Alle tre. Så vi må ha nok informasjon til å kunne bestemme løsningen. Og det går an å ha for mye informasjon, og det går an å ha for lite informasjon. Og akkurat det skal vi kanskje skrive her, for det er ganske intuitivt, og hvis du har litt plass, for eksempel helt øverst her, eller noe sånt, så skal vi skrive en setning som står, en generell setning. Grunnen til at de sier sånne ting her, er at det liksom ikke er matematisk presist, men det er nesten som en god huskeregel som gjør at vi forstår litt det som foregår. For å bygge opp intuisjonen vår, og det betyr bygge opp magefølelsen vår. Og det som er hovedpoenget i forbindelse med ligningssystem, altså at vi har flere ligninger, flere ukjente, er det at vi må ha nok informasjon. Man kan ha for lite informasjon og for mye informasjon. I forbindelse med betyr dette ligningssystem. Kan man ha, jeg vil nesten kalle det tre situasjoner, for lite info, for mye info, eller akkurat passe. I forbindelse med ligningssystem kan vi ha for lite info, for mye info, eller akkurat passende info. La oss begynne med den nederste, som i hvert fall jeg synes er enklest å forholde seg til. Akkurat passe. Det er litt sånn norsk
norsk måte å formulere en ting på, og hva det betyr matematisk sett. Hva mener vi, tror dere, med passende mye info? Ja, riktig. Like mange ligninger som ukjente. Så da er vi av de tre mulige løsningsmengdene, så har vi da her like mange ukjente ligninger som ukjente. Da har vi der. Så her kan vi skrive om vi vil, parentes inn her, passende. Akkurat passer mye info. Hverken for lite eller for mye. Så her på side 55 kan vi skrive passende hvis dere får plass til det til høyre her et sted. Passende med info, akkurat nok. Neste. Her har vi færre ligninger. Altså vi har for lite info. Og det heller ikke bra i en viss forstand. Hvis vi har for lite info, det kan vi skrive her, på nummer to her. Jeg vet ikke hvor dere får plassene ned, men her et sted. Her er det nummer to, er det for lite info? Vi har for lite ligninger i forhold til ukjente. Og da er det faktisk uendelig mange løsninger, og vi skal komme litt tilbake til det. Så det tredje og siste. Hvis du har for mye info, det betyr at du har flere ligninger enn du har ukjente. Da finnes det ikke løsninger heller tatt. Det den forenklede oversikten, og så er det en del ting som vi ikke nevner her, blant annet å si at da skal ligningene være uavhengige. Du ser det at jeg har et sånt ord uavhengig her, og la meg kladde litt på siden hva jeg mener med den uavhengigheten. La oss bare si at vi har en ligning x pluss 2y pluss 3z er lik 4. Det kan være en ligning i forbindelse med et ligningssystem. Så har vi en ligning her, og så en ligning her, og så en ligning her. Da har vi et treligningssystem. Så har vi en ligning her. Jeg skriver ikke bare opp. Men jeg kan lage meg en ny ligning her, bare å gange den her med to. For det at, som jeg har sagt før, at hvis du har venstre side lik høyre side, så kan jeg gange den med to, og den med to, det er lov. Og hvis jeg ganger den med to på begge sider, da får jeg 2x, da blir det 4 der, pluss 4y, pluss 2 ganger 3 er 6, er lik 4 ganger 2 er 8. Ja, men søren, har vi ikke fått en fjerde ligning her da? Hva er ligning nummer 4 det? Så jeg har da bare tatt utgangs på, altså hvis denne ligningen er riktig, uten to her, for det er jo ligning 1 om du vil, da må det også være riktig å gange med to. Så har jeg greid å trylle fra den fjerde ligningen, ja. Ut av ingenting. Nei, det har jeg ikke, fordi at den ligningen der og den ligningen der er den samme. For den ene kan skrives som ligning 4, ligning 4, det er like bare 2 ganger ligning 2. Også, den ene er bare en faktor ganger den andre. Og dermed er de linjært avhengig. Det er bare en liten digresjon, som ikke skal gjøre et kjempestort nummer ut av, annet enn det er grunnen til at de har det der uavhengige. Så med det mener vi må ha tre ekte ligninger, som gir oss virkelig ny informasjon. Og hvis de har tre ekte ligninger, så gir det oss ny informasjon, og jeg har x, y, z, tre uavhengige, da har det akkurat passet informasjon, og denne går opp, kabalen går opp om du vil. Så det er utgangspunktet vårt. Og da får vi liksom på plass det i hvert fall synes det er den enkleste situasjonen, når det er like mange, når vi har akkurat passet informasjon, for da greier vi å løse det her entydig. Og det betyr, å løse en til, det betyr at det finnes en løsning for x, y og z, som er sånn at alle tre ligningene er oppfylt samtidig. Da går kabalen akkurat opp, og vi får et konkret svar.
Det syns jeg den mest ryddige situasjonen. Og så har vi de to andre tilfellene, too much eller too little information. Så bare en liten digresjon, som ikke står heller i kompendiet, men som jeg har lyst til å vite om, slik at om dere blir spurt spørsmålet på gata, eller blir spurt av en førsteklassing til å si neste år, som spør, har dere hørt om matriser før? Så har jeg lyst til at dere skal svare ja på det spørsmålet. Men før jeg sier hva matrise er nå, hvor mange har hørt om matrise før i dag? Høgt opp. Ja, det er halvparten. Matrise er ikke et stort del av pensumet vårt, men jeg vil at dere skal vise hva en matrise er. Og jeg vil da bare skrive opp den der eksempelet der. Vi skal ikke løse ligningen der engang. Vi skal bare skrive det opp og gjenkjenne problemet. Så nå bare skriver vi opp det problemet der. Eksempel. Det er 5x pluss 2y pluss 2z er lik 27. 11x pluss 8y pluss 2z er lik 57 minus 3x pluss 1 ganger y, har jeg skrevet rett nå, minus 16. Dette er ligningssystemet vårt. Det jeg har gjort nå, det er bare skrevet av det som står der. Vi skal ikke løse det oppgaven der. Vi skal bare gjøre sånne betraktninger at hvor mange ligninger har vi, hvor mange ukjente vi har. Vi skal ikke faktisk løse det der, for det er litt mye regning. Men det jeg vil at dere skal si, det er hvor mange, gitt at disse her er uavhengige da, alle tre ligningene er uavhengige. Hva er løsningsmengden til ligningssystemet der? Uten regning, bare si hva det er. Ikke si svaret, men si mengden. Er det null løsninger, uendelige løsninger, eller ei løsning? Ei løsninger. Og vi vet hvorfor. Fordi at det er like mye ligninger, like mange ligninger som det ukjente. 1, 2, 3 ligninger. 1, 2, 3. Og det er tre ukjente, x, y og z. Så bare ved å ta en rendyrket telling, så vet vi løsningsmengden, om det er null, uendelig, eller akkurat en løsning. La meg skrive opp igjen det her en gang til, men bare se på koeffisientene foran. For det som står foran her, altså 5, det er koeffisienten. Men hva er x, y og z da? Hvis dette er koeffisienten, hva er x, y og z? Det er variabel. Tallet foran er koeffisienten, som ofte bare er konstanta. Hva er det jeg har gjort nå? Hvis jeg bruker stirremetoden på denne, og stirremetoden på denne, hva er det jeg har gjort her? Ja, det er riktig. Jeg har bare skrevet koeffisientene. Femmeren der, toeren, toeren. 11, 8, 2, minus 3, 1, minus 2. Jeg har bare satt i en tabell. For jeg synes det, i hvert fall synes det, at det er lettere å lese den tabellen der,
än att läsa det där. Men det är ett litet smak och behag. Det här är bara en tabell. Och så, det här då? Då har vi en x, y och z här. Och det är lik. Här är, på den sidan så har vi 27. Och så är det 57. Och så är det minus 16. Så visst vi kallar den karen här. Denna här nu för A. Den här bara för x med en vektor. Och den här bara för B. Och så kan den här skrivas på matriseform. Där A-en var. Oj. Det här är bara tabellversion av denna. Så det sista I ska se si I förbindelse med matrisa är bara att sätta en pil på denna och skriva det som inte står I kompendiet, nämligen A är bara tabellversion av ligningssystemet. A är tabellversion av ligningssystemet. Låt oss se på det favoritexemplet vårt som är lika många av kvar. Och det här är lika många av kvar. Och vi har tre ligningar och tre ukänte. Det kallas kvadratisk. Hvorfor kalles det kvadratisk hvis vi ser det her I lys av en matrise? Hva betyr at ting kvadratisk hvis vi ser det her? Hvis du har, det her et kvadrat, hva kan du si om lengde og bredde I et kvadrat? De like, ja. Det like bredt som det langt. Så hvis den lengden lik 3, lengden 3, så må også bredden være lik 3 hvis det et kvadrat. Så et kvadrat akkurat firkantet. Det ikke rektangulært, det rent firkantet. Jeg noen som har lyst til å rekke opp hånda og spør, hvorfor kalles det her når vi like mange av hver, når vi akkurat passet med informasjon, hvorfor kalles det systemet kvadratisk? Det like mange ukjente som ligninger, ja. Det betyr at den tabellen her, den har tre nedover, Og hvor mange har den bortover? Ja, så det tre den veien, og det tre den veien. Med andre ord, dette en matrise som kvadratisk. Derfor kalles et system som har akkurat passende informasjon for kvadratisk. Like mye av hver sort. Her I oppgave 2, så har vi tre mulige løsningsmengder, tre kommentarer og tre betegnelser. Og da skal vi fylle inn vedlegg A og fylle inn den tabellen her. Det kan vi gjøre ikke nå, men vi kan gjøre det I timen etterpå. Men dette er litt av teorien bak. La oss se på neste side, på side 56. Og la oss se på tre tilfellene der. Men la oss nå se på et system med spesialtilfelle, når vi bare har ligning med to ukjente. Så la oss nå se på en ligning med to ukjente.
Dere med? På side 55, en ligning med to ukjente. La oss se på det. Da har vi for eksempel situasjon 1. Da har vi AX pluss BY, og det trenger ikke være likt null. Jeg kaller det her for bare store AI. Jeg tror det kan være like så godt. Og så kaller jeg det her neste ligning for CX pluss David Y er like store B. Her har vi to ligninger, og vi har to ukjente. Da går kabalen akkurat opp. Og vi vet også at da har alle tre, eller begge to i dette tilfellet, oppfylt samtidig. For at det skal være løsning, så la oss da bare plotte det her i prinsipp. Da har vi Y her og X der. Og la oss si at den ene ligningen går sånn som dette, og den andre ligningen går sånn som dette. Så det her er den ene. La oss si at det her er AX pluss BY er lik A, og det her er lik da CX pluss DY er lik Bjørnar. Hva så gjør jeg til å vite at dette er rette linja? Hvorfor er dette her rette linja? Hva så gjør jeg at dette er rette linja? Hvorfor er det ikke smiley face eller sad face? For det er førstegradsligning, ja. Ja, hvordan ser du det? For at x-en opphøyd i 1, ja, det står egentlig en usynlig 1 her. Og når det ikke står noe her, så mener vi 1. Derfor så kan jeg allerede nå si da at dette her er rett linje. Om det går oppover eller nedover, det vet jeg for så vidt ikke, men dette er bare prinsippskisse, så det er ikke så farlig. Ok, da har jeg et spørsmål. Hvis vi er der, hvis vi har en x og en y som gjør at vi er her, hvor mange av ligningene er oppfylt da, hvis vi er på dette punktet? 1, ja. For det er bare den ene ligningen da. La oss kanskje gi litt farge på det her da. Den er blå, og så tar vi den andre rød. Så hvis vi er her, da er det bare en blå ligning som er oppfylt. Men den andre er ikke oppfylt. Hvilke punkt på den grafen der er sånn at begge to ligningene er oppfylt samtidig? Hvilket punkt på grafen er det? Det er der de skjer. For akkurat der de skjer, der er begge to oppfylt samtidig. Så dette er løsningen hvis vi kaller den her for x0. Og den her kaller vi for y0. Da er begge to skjer hverandre, da er begge to oppfylt samtidig. Situasjon 2. Hvis vi har bare situasjonen her, med bare en ligning, så vi kaller AX pluss BY er lik A, sånn som dette. Og så tegner vi det her. Hvordan situasjon er dette her? Er det for lite eller for mye? Det er for lite situasjon, ja. For lite. Så dette her er passe. Passe, det her er for lite. For lite info. Da har vi bare en rett linje sånn som det her. Og da spør jeg spørsmålet, hvis vi er her, er ligningen oppfylt da? Hvis vi er på dette punktet? Ja. Det punktet der da, er ligningen oppfylt da? Og der da? Ja. Overalt på linja er oppfylt. For det er jo bare en ligning som skal være oppfylt. Og den er oppfylt når vi er på linja. Hvor mange løsninger har vi? I alle fall 1, 2, 3. Uendelig. Uendelig antall løsning. Ok, så har vi for lite info, så har vi uendelig med løsninger. For alle løsningene på linja, den ene linja vi har,
en løsning. Tre. AX pluss BY er lik A. CX pluss DY er lik B. Og vi ser det EX pluss FY er lik store C. Ok, det her en for lite eller for mye eller passende situasjon? Det jo for mye informasjon. For vi har en ligning mer enn det vi trenger. Og hvis vi skal plotte det her bare sånn I prinsipp da, x der og y der, så har vi kanskje en ligning som går sånn. En ligning som går, går sånn. Og så har vi en tredje ligning, som for eksempel går noe sånt. Ok, men her har vi tre ligninger, men hvorfor ikke dette der en løsning? Hvorfor ikke dette der en løsning? Du helt bakerst I hjørnet. Ja, du må bare ha ett svar. Ja, men her har vi noe ett svar. Hvorfor ikke dette svaret her? Ja, vi har, hvor det her nå? Ja. Og der nå, men hvorfor ikke tre svar da? Kanskje det, ok, vi har tre ligninger, så tre svar. Ja, du inne på noe, skjønner du? Du inne på noe. Ja. Ja, det helt riktig. Og la oss si det en gang til. Fordi at for at det skal være en ligning, så må alle tre være oppfylt samtidig. Det ikke noe at bare to oppfylt. Og det definitivt ikke noe at bare en oppfylt. Man skal ha ligningssystemet løses, så må alle tre samtidig. Og da spør jeg spørsmålet. Her for eksempel. Hvor mange av ligningene oppfylt her? To, ja. Men den tredje ikke oppfylt. Derfor så det ikke noen løsning. Neste. Hvor mange av ligningene oppfylt her? To, ja. Og hvor mange av ligningene oppfylt? Ja, det skal ikke være der, faktisk. Det skal være. Der skal det være. Og hvor mange av ligningene oppfylt her? To. Så det ingen løsninger der alle tre oppfylt samtidig. Null. Antall løsninger. For kravet til løsningen at alle tre oppfylt samtidig, det eksisterer ikke. Og dette bare en prinsippskisse. Og nå så vi på det spesialtilfellet der vi bare hadde to ukjente x og y. Og klart, utvider vi, så det akkurat likadan. Hvis vi ser på oppgave 2, hvorfor tror du det ene tilfellet kalles kvadratisk system? Tenk prinsippskisser som illustrerer de tre alternativene. Betrakt tilfellet du bare har to ukjente. Da har vi fått ganske hotte tips, vil jeg påstå. Løsningssystem. Da det var teori, nå går vi på et konkret eksempel. Vi vil løse den her ligningen på det to måter å løse det her på. Og jeg har lyst til å vise dere bare den ene metoden, og så kan dere selv bestemme om dere vil bruke den eller bruke den andre metoden. Det ene innsettingsmetoden, og det andre addisjonsmetoden. Begge to gjør jobben, og de stort sett like bra begge to, så dere kan egentlig velge om dere vil bruke den ene eller den andre. Så hvis vi ser på et eksempel, og det på side, hva var det jeg sa? 57 i kompendiet. Så har vi her x pluss y lik 5, den ene, og det andre 3x pluss 2y lik 10.
Og før vi går I gang og regner, hva løsningsmengden her? Null, ei eller uendelig antall løsninger? En. En løsning, så her vet vi at det en løsning. Og disse her lineært uavhengige, det kan vi sjekke, det skal ikke vi gjøre et stort nummer ut av, men det betyr at det uavhengige, at de ikke koblet sånn som vi viste dere I sted. Greit. Det vi da gjør, da tar vi den y-en der, så har vi to metoder, to mulige metoder, så vi kan løse ligningssystemet på generelt, det innsetning, eller addisjon. Og dere kan velge, som sagt. Jeg vil nå prøve en her, og ta innsetting. Den velger jeg nå, og så kan dere prøve på en annen metode hvis dere vil. Men det som hovedpoenget med innsetting, det bare det at jeg tar y-en, og hva gjør jeg med y-en? Y alene, ja, og så bare setter jeg den inn I en andre. Innsetting, jeg setter den ene ligningen inn I den andre. For hvis vi ser på det ena, hvis vi løser med hensyn på y alene, hva blir y da? Hvis vi har y alene, vi setter x'en over dit. Hva blir y da? Y lik 5 minus x, ja. Og nå setter jeg den y'en der inn dit. Nå kommer innsetting. Innsatt. Og da setter jeg den ene inn I den andre, for da får jeg først 3x pluss 2 ganger y lik 10. Men i stedet for y'en min, og for y'en jo dyre der, så setter jeg inn her bare 5 minus x. Og nå det her vanlige måten å regne ting på, for nå har vi bare en x og ikke kan brøkke og sånne ting, nå det veldig fint, for da kan vi bare bruke pilmetoden, og så løser vi hensyn på x. Da får vi 3x pluss 2 ganger 5, her må vi kunne pilmetoden, 10, 2 ganger x minus 2x, lik 10. Hvorfor strykes 10 inn? Ja, for det som skjer da, vi kan bare flytte den over på andre siden, og da blir 10 minus 10. Det riktig. For å flytte den over, så blir det minus. Og da 3 minus 2, det jo familiefolk, dette her. Og det 3 minus 2, da blir det 1x. Da gidder jeg ikke å skrive 1, da skriver jeg bare x. Og det var 0, ja. To strek for det svaret. Da ok. Men hvis x'en null, hva y'en da? Hvis vi har løsninger til et ligningssystem, så skal jo det være løsninger til begge ligningene samtidig. Hvis vi nå usikre, det riktig svar, så kan vi jo teste, kladde litt for oss selv på siden, det ikke en del av svaret, nå vi ferdig med oppgaven, nå oppgaven løst. Men hvis vi litt usikre, og sitter på øvinga, og litt usikre på om det faktisk riktig, la oss teste, for da skal jo begge ligningene være oppfylt samtidig. Så la oss prøve ligning 1. Tar vi denne først. 1 x pluss y lik 5 oppfylt? Og prøver da først. Venstre siden av den der, hva det lik? Jo, det jo x pluss y. Og x'en 0 pluss y'en som 5. Og det 5. En strekk foran og en strekk bak, for det mellomregning. Hva høyre siden av den der?
5. Er høyresiden og venstresiden lik? Jep, VS eller KS. Implikasjon, OK. Da vi nesten ferdig med testen. Den er oppfylt. 3x. 3x pluss 2y. Lik 10 oppfylt. Spørsmålstegn. Ok, da prøver vi. Venstre side, hva er det lik? Jo, det er 3x pluss 2y. Og hva er x'en? Det er 0. Det blir 3 ganger 0 pluss 2 ganger y. 2 ganger 5. Og det er lik 10. Ok. Og hva er høyresiden? Ja, den var lik 10 faktisk. Ok. Venstre side lik høyre side. Ok. Med andre ord, selv om oppgaven stopper her, for det å løses ligningssett betyr å finne x og y. Finne dem ukjente. Selv om oppgaven stopper her, så har vi kladda litt for oss selv. Fordi vi vet at begge ligningene skal være oppfylt samtidig, og en ligning er bare oppfylt hvis venstresiden og høyresiden er lik. Og vi ser da at begge er oppfylt samtidig for den x-en og y-en der, da vet vi at svaret vårt er rett. Da tar vi oss en pause.